Bilen slipper de av gårde. Nummer 3 Limited Classic er høyt oppe, og så kom galoppen for nummer 3 Limited Classic in Wings of Fire. Forsvarer sporet med utvendig gjennom 7 Alejandro. Deretter følger 2 Shiny Knight, galopp for nummer 9 Highlight. Utenfra kommer 8 SP Veni Vidivici. Deretter oppe som 5. nummer 4 Dancer, fulgt av nummer 5 Papina. 6 Gagdry, luke til 9 Highlight og nummer 3 Limited Classic. På den bortre langsiden så demper ledende nummer 1 Wings of Fire tempoet. Fram vi anspor mye betrodde nummer 2 Shiny Knight. Vi har en 500 meter på 21. En Wings of Fire tar imot nummer 2 Shiny Knight. Det blir lengder ned til de andre. Mange lengder også. Galopp leder for Alejandro. Nummer 7, Alejandro. 1200 meter igjen til mål, så har 2 Shiny Knight tatt plass bak den ledende nummer 1 Wings of Fire. Med nummer 8 Veni Vidivici som tredje spinnerspor, første anspor i 4 Dancer. Med der Jan utvendig 6 Gag, Dry tredje utvendig i Highlight. Fjerde innvendig sitter nummer 5 Papina som følges av nummer 3 Limited Classic. 1000 etter 21,5. Vi har en runde igjen til mål, anført av nummer 1 Wings of Fire. En lengde til nummer 4 Dancer i anspor i rygg på lederen 2 Shiny Knight. Annen utvendig 6 Gagdry. Tredje utvendig 9 Highlight. Tredje innvendig 8 nummer 8 SP Veni Vidivici. Som følges av 5 Papina sist i anspor i nummer 3 Limited Classic. Luke til 7 Alejandro. Nedover den siste langsiden så er nummer 4 Dancer fremme og trykker litt på nummer 1 Wings of Fire. Nummer 2 Shiny Knight fortsatt tredje. Fjerde er nummer 8 SP Veni Vidivici. Deretter 5 Papina lengre bak nummer 3 Limited Classic. Men det er nummer 1 Wings of Fire som svarer opp der fremme rundt den siste svingen. Men lengde ned til 4 Dancer. 2 Shiny Knight er tredje bakfra, kommer 5 Papina innvendig 8 SP Veni Vidivici. I utgangen av svingen med nummer 1 Wings of Fire her kommer 2 Shiny Knight. Nummer 1, Wings of Fire her, 150 meter igjen til mål. Har en par lengder, men her kommer høyt om flyvende med nummer 2, Shiny Knight. Kjetil Helisas nummer 2, Shiny Knight. Triller ball i hatt, går ifra til slutt. Vinner foran 1, Wings of Fire. Deretter nummer 5, Papina, eller 3, Limited Classic.